Vi skal nå videre inn på temaet divisjon av uttrykk med både tall og bokstaver, og målet er av denne grunn at du skal kunne dividere uttrykk med både tall og bokstaver, så la oss se på hva dette vil si. Når vi har både tall og bokstaver i dividend og divisor, må tallene og bokstavene divideres hver for seg. Det som menes med dette er at når du for eksempel da har oppgaven regn ut 24b opphøyd i femte delt på 3b opphøyd i annen, så har vi da 24b opphøyd i femte som er dividenden. Der har vi både tallet 24 og da bokstaven b som er da opphøyd i femte, delt på da divisoren som er 3b opphøyd i annen. Der har vi tallet 3 og da b opphøyd i annen. Når vi får denne type oppgaver, så må vi ta tallet 24 delt på tallet 3, og så må vi da huske på regelen som sier at når vi har en bokstav opphøyd i noe delt på samme bokstav opphøyd i noe, så kan vi ta eksponentene, altså de små tallene som de er opphøyd i, og ta de minus hverandre. Så la oss se på hvordan vi kan løse 24b opphøyd i femte delt på 3b opphøyd i annen. Det vi gjør da, er at vi tar 24 delt på 3, ettersom dette er tallene, og så tar vi b opphøyd i femte delt på b opphøyd i annen. 24 delt på 3, da får vi 8. B opphøyd i femte delt på b opphøyd i annen, da får vi b opphøyd i 5 minus 2, og får b opphøyd i tredje. Det gjør at når vi setter dette sammen, så får vi at 24b opphøyd i femte delt på 3b opphøyd i annen, ja, det er 8b opphøyd i tredje, og det er det endelige svaret vårt. Men la oss se på et annet eksempel på hvordan du kan regne ut denne type oppgaver. Si at du for eksempel skal regne ut 12x opphøyd i tredje, y opphøyd i femte, delt på 4x, y opphøyd i annen. Hvordan skal vi da angripe dette? Det jeg anbefaler i denne type tilfeller er at du setter opp dette som en brøk. Der 12 x opphøyd i tredje, y opphøyd i femte, delt på da 4 x y opphøyd i annen, er da teller og nevner. For brøkstreken betyr jo rett og slett et deletegn, eller da dele. Så kan man jo tenke, kan man skrive dette på litt utvidet måte? Hvordan kan vi for eksempel skrive 12 på en annen måte, og vi velger da å skrive det ut på denne måten her. 3 ganger 4, det er det samme som 12. X opphøyd i tredje, det er x ganger x ganger x. Y opphøyd i femte, det er y ganger y ganger y ganger y ganger y. Og så har vi da nevneren 4 ganger x ganger y ganger y. Grunnen til at vi gjør dette her, er at nå kan vi da stryke eller forkorte det som er likt oppe og nede. Dette kan vi kun gjøre når det er multiplikasjon mellom alle tingene oppe og alt nede. Så rett og slett starter vi med 4. Oppe har vi en 4, og nede har vi en 4. Og så har vi en x der oppe, da tar vi bort en nede. Og så kan vi se at vi har en y der, og en y der, og videre en y her, og en y her. Det gjør nå at vi har forkortet ferdig, for nå har vi ikke noen flere ting nede vi kan forkorte med. Og det gjør at svaret, ja da må vi se her, her har vi 3, 2 x'er, og 3 y'er, og siden de er multiplisert med hverandre, så blir det jo 3, x i annen, y i tredje, som skrives på denne måten. Og i dette tilfellet så er det det endelige svaret. Så med denne type oppgaver så setter vi opp stykket med brøkstrek. Vi da faktoriserer teller og nevner, og det som menes med det er jo at vi da finner ut av hvordan kan vi faktorisere 12, altså skrive det på en annen måte med litt mindre tall multiplisert med hverandre. Og så da skriver vi ut x i tredje, sånn at det blir x ganger x ganger x, y i femte, da får vi y ganger y ganger y ganger y ganger y, og så gjør vi det samme med da 4xy opphøyd i annen. Videre
så forkorter vi da, eller da stryker det som likt oppe med det vi har likt nede, og videre så trekker vi sammen det som da igjen. Nå ønsker jeg at du skal øve deg på denne type oppgaver på disse. Lykke til i videre arbeid med algebra!